Visste du at hjernen trenger 8 uker for å endre en vane? Jeg heter Kari Kværner, og jeg er hekta på hjernen. Jeg har lyst til å bli bedre på å lese effektivt. Men jeg får det ikke til fordi at jeg mister konsentrasjonen veldig lett. Velg ett mål av gangen. Jeg velger gjerne mange mål, og multitasking, det er ikke noe for hjernen. Jeg har lyst til å bli flinkere til å spare penger, men spesielt det jeg er litt for glad i å ha det artig og reise, sånn at det er liksom ikke det artigste å sette pengene til, eller ikke BSU. Har du en plan for målet ditt? Motivasjonen kommer med en god plan. Det enkle er det beste for hjernen, og vi må fokusere for å få det til. Jeg har veldig lyst til å bli bedre på å komme på trening. Det føles som en sånn ork og faktisk dra meg selv til å faktisk dra dit. Visualiser målet, da er det lettere å prioritere. Hold deg på sporet. Motstand mot endring er hjernens første valg. Du trenger en venn, du trenger påminnelser, noen til å jage på deg. Så fokus. Lite mål, og så lag det målbart, sånn at du kan feire litt selv når du greier å nå det du hadde tenkt deg. Det tar 8 uker å endre en liten vane.